Petter Northug skulle ha et skiløp i Afjell, janteloppet. Det var 3 mil og 100 meter sprint. Og så sprek som jeg, så skulle jeg være med på 3 mil. Jeg har ikke gått på ski på over 2 år. For i fjor da hadde jeg knekt fot, og i år har jeg ikke giddet, rett og slett. Så da tenkte jeg, det blir sikkert moro. Prøve å gjøre 3 mil uten noe trening i hele tatt. 3 mil er forbanna langt! Jeg har kanskje gått 3 mil til sammen de siste 10 årene. Da tenkte jeg det var litt morsomt å få teste å se på 3 mil med altså, skifolkene uten noe trening i hele tiden. Nå skal jeg love deg, det var helt forferdelig. Jeg filmet jævla lite tår egentlig. Jeg var vel så jævla kjei at jeg gadd ikke drev å filme så mye. Her er det i hvert fall litt klipp på det. Føler du det går, Sigurd? Hæ? Hvordan føler du det går? Det går så bra. Hvor langt, hvor langt har vi gått? En halv mil, litt mer. Ja. Ah, ja. Nei, jeg går da fortsatt på gul, så vi får bare fortsette. Hvordan går det, Eivind? Nydelig. Ah, fy faen. Da var vi i mål. Det var 3 druge mil, eller hva det synes. Beinhardt og varmt. Fy faen, jeg gikk så jævla på revva etter 2 kilometer i en dosering bortpå her, og kamera TV 2 sto og filet meg. Det var bare jeg som kjørte her, og kamera sto rett på meg. Så ble vi intervjuet i stedet av TV 2. Så fordi vi ble med. Og nå, vi vant kanskje ikke skirennet, og nå skal vi faen vinne afterskin. Snakkes. Kommer ingen vei her i livet. Kommer ingen vei her i livet. Kommer ingen vei her i livet. Og Gud forlater ikke Afjell i livet. Alle dere nå. Føles som jeg i helvete. Styggen på ryggen har blitt en av mine nærmeste. På skulderen min og minner meg på. Jævla scheiss, det en liv mitt går. Er det rart jeg redd? Styggen på ryggen er han jeg prater med mest. Og på skulderen min og sier at jeg kommer ingen vei her i livet. Føles som jeg i helvete. Styggen på ryggen har blitt en av mine nærmeste. På skulderen min og minner meg på. Halla, jeg hadde en del ostepopp. Etter filmen filmet i januar, utrolig nok, så var den ikke helt opprottet. Så tenkte jeg, det er for gærlig å kaste den uten å gjøre noe mer. Så nå driver jeg å fylle opp denne dritbilen min med ostepopp. Nå fylte opp greit bak her, men det er nok litt for lite til å fylle opp hele bilen da. Men jeg skal fylle opp det jeg har, og så skal jeg sikkert kjøre en tur nå. Det blir moro. Ja. Don't need no diamonds or pearls. Let's do this one more time. Come on.
borte. Du lik den da. Nå har blitt en av mine nærmeste. På skulderen min og vinner meg på.